Tobla Svensen, Tobias 16 og Sander 18. Men det overraskende kanskje i dag, det at det Tobias 16 som faktisk har skrevet en kontrakt med Molde. Hvor lenge har du gått og lurt på det, Tobias? Nei, så jeg fikk jo tilbud i fjor da. Da var jeg litt usikker på hva jeg skulle gjøre, om jeg skulle begynne med til klubben i såpass ung alder. Og så har jeg jo ventet litt og følt at jeg har blitt mer og mer satset på og bestemt meg nå for å skrive under. Og jeg føler det er et riktig valg. Ja, og du Sander, du har også endret din kontrakt i dag. Hva går den ut på? Nei, altså jeg har hatt et halvt år igjen av kontrakten min, og da har jeg nå forlenget med et halvt år, så det vil si at jeg har kontrakt med klubben her til ut 2017. Er det et samspill her at begge to skriver kontrakter omtrent på samme dag? Er det slik at du ser til bror din, eller er det omvendt? Nei, altså det er kanskje ikke et samspill. Vi tar jo hvert vårt valg, og tok jo begge valg å fortsette i Molde, så jeg tror begge er fornøyde med det. Ja, Sander, hvor stort talent er det lillebroren er? Nei, det er helt klart han er stort talent. Men han er fortsatt ung, han er 16 år, og skal jeg si, han har mye igjen å lære han nå, men han er helt sikker på at han kommer til å nå veldig langt. Hva er det han trenger å fokusere fremover? Nei, det er kanskje å begynne å score mål. Det er kanskje det første, men nei da, det er mye som må jobbes med selvfølgelig. Det er det for begge to, og det er alltid utviklingspotensial i alt, uansett om du er det du er god på og det du er dårlig på. Så det er viktig at vi på en måte finner ut de tingene vi har lyst til å jobbe med, og på en måte, skal jeg si, lage en liten spisskompetanse ut av det. Så det får han finne ut selv hva han vil bli best på. Og når, Tobias, får vi se begge Blad Svensen på A-laget i samme kamp? Nei, altså jeg håper jo selvfølgelig på neste år da, men det blir opp til meg selv hva jeg gjør på trening. Om jeg presterer her, så håper jeg at jeg får muligheten. Og at Sander greier å spille seg til en plass på laget? Ja, altså han har jo spilt jo ganske mye i fjor, så håper han fortsetter. Og du Sander, når tror du det skjer? Nei, jeg håper jo at det selvfølgelig skjer neste år. Men som sagt, konkurransen er jo, skal jeg si, knallhard her, så det er på en måte vi begge to må legge ned det arbeidet på trening, og så får vi få belønninger utifra treningsarbeidet og eventuelt de kampene vi får spille. Da ses vi neste år. Ja, det gjør vi. Brødrene Svensen, det er en del av fremtiden til Molde, Ole Gunnar. Ja, det var siste mann, det var Truls at vi må få signert han også. Men ja, det har vært i tankene oss lenge at så to guttene her vil vi se på A-laget. Heldigvis har vi har fått sett en Sander ut på Akerstadion, og vi håper på å få se en Tobias snart også. Ja, la oss dvele litt ved Tobias, bare 16 år gammel, og så kontrakt. Det er litt spesielt. Ja, da han er et stort talent som vi har veldig stor tro på, og det er jo et signal til unge gutter her i Molde at det er mulig å gå graden, og det har seg to guttene her gjort. En 16-åring har forpliktelser utover det på fotballbanen. Han skal gå på skole også. Hvordan skal det kombineres? Det er klubben veldig flink til, og i samarbeid med videregående skole så får han trent nok på formiddagen, men enkelte dager så kan han ikke bli med oss og trene med A-laget, så da må han gjøre skolearbeidet. Så det er en viktig kombinasjon som vi kommer til å sette krav til Tobias at han fortsetter med. Det at en 16-åring tegner en kontrakt, det er ikke noe automatikk at han debuterer på A-laget. Hvor langt unna er han en kamp på A-laget? Nei, det blir opp til den selv da, men en gutt som har fulgt med faktisk ganske mange år, for han er ikke eldre enn eldste sønnen min, og faktisk han nå var faktisk mye å spille sammen med ham på en turnering for lenge siden, så helt siden da, så var jeg sikker på at han her blir en A-lagsspiller til Molde. Hva er forskjellen på Sander og Tobias som spillere? Nå er vel han, Sander, mer spiss. Begge er jo tier-typer, men så er han kanskje Tobias mer, kan være en indre løper, mens Sander blir mer en spiss. Så det er plass til begge to på det på laget. Ikke som tier, men sammen, men på forskjellige posisjoner. Og det håper vi alle som er herifra, at vi har lyst til å se dem sammen på A-laget. Det kommer spørsmålet som jeg regner med at du ikke kan svare på, men hva er det største talentet? Det går ikke an å svare på. Det er sannsynligvis en Truls.